Ja, da har det blitt snøvær igjen. Hvis noen lurer på hva det greiene her så det et feika 4K-kamera. Men det fungerer greit til kamera. Hvis noe skjer på veien eller noe, så er det bra nok til at jeg kan dokumentere hva som har skjedd. Så sånn er det. Jeg kjøpte det på Wish. Kostet ingenting da. Jeg ville bare si om det virkelig var 4K, men det jo ikke. Og det AVI-filer de lager, så det jo juks egentlig. Men for de pengene jeg ga, så det jo nesten gratis. Jeg var en tur på Kiwanis i dag. Og fikk tak i en mikrofon. USB-tilkobling i sånn da. Det nok en sånn karaoke-mikrofon, men jeg skal se om den jeg bruker hans til PC-en. Det en sånn, ja, den gamle håndholdte typen. Så får vi se på det. Det ser ut som snøinga har roet seg litt. Heldigvis. Ja, her har vi den mikrofonen. Fikk tak i på Kiwanis. Nå skal jeg plugge den inn på USB, så skal vi se hva som skjer. Skal vi se hva som skal gjøre denne, tror jeg. Ganske lang ledning også. Nå konfigurerer den mikrofonen. Enheten klar. Logitech USB-mikrofon. Konfigurert og klar til bruk. Ja. Da kan vi jo teste den da. I det programmet her. Skal vi se. Da må jeg snu den der. Så nytt prosjekt. Test av mikrofon. Ja. Record audio. Og så videre mikrofonen, ja. Ja, skal vi se om det noe Logitech. Hjemme der i Vivien. Da kan jeg bruke den mikrofonen her til å prate i. Da skal jeg ta opp litt grann, tenker jeg.
Ja, da tester vi mikrofon. Kjøpt på Kiwanis. Og den virker til å være ganske bra, egentlig. Så da kan jeg lage stativ til den, og så kan jeg bruke den til å snakke inn. Nå skal jeg ta den litt lenger ifra, så skal vi se åssen det er. Er den like bra nå, eller er den dårligere? Skal jeg gå enda lenger ifra? Sånn, så skal vi se. Da går jeg nærmere meg sjøl, så skal vi se åssen det blir. Ja, nå er jeg helt oppi munnen der, og da stopper jeg den der. Ja, den mikrofonen der, den fungerte bra, den kan jeg bruke. Ganske lang ledning her òg, så det var bra. Det er nok beregna på sånn karaoke, men helt her oppe så var den veldig bra og tydelig og klar. Ikke noe ulyd der, så det var bra.